Takk, president, og takk til de to komiteene som får en positiv og offensiv holdning til dette forslaget. Som flere har vært inne på, så datalagring en ny kraftintensiv industri som i sterk vekst på verdensbasis. Behovet for sentral datalagring og prosessering øker raskt i omfang og utbredelse. I spørsmål om lokalisering av datasentre skårer Norge høyt, fordi vi kan tilby rimelig og sikker fornybar energi, kjølig klima, høyt utdanningsnivå, politisk stabilitet og forutsigbare investeringsmiljøer. Norge har i tillegg overskudd på fornybar energi, og gjennom forbedringer i elavgifter så har de økonomiske rammebetingelsene blitt kraftig forbedret. Fiberkabler til utlandet, blant annet til Tyskland og Storbritannia, vil styrke grunnlaget for etablering av grønne datasentre og annen databasert næringsvirksomhet i Norge. I forbindelse med Statnetts konsesjon for etablering av kraftkabler til Tyskland og England, så ble det utredet om det var mulig å legge fiberkabel sammen med kraftkablene. Konklusjonen ble at det var en betydelig risiko for forsinkelse med å gjøre det på denne måten, men at Statnett gjerne bidrar i prosjektet ut fra egennytte i en fiberforbindelse. Undersøkelser viser også at det stor kommersiell interesse for investering i dette markedet. På Sørlandet har det vært jobbet lenge for å legge til rette for etablering av denne type industri, basert på god tilgang på fornybar energi. På Stølheia i Vennesla så bygging allerede i gang, og det gjort kartlegging av andre aktuelle arealer i fylket. Flere av lokasjonene også med i Energi Norge sitt kartleggingsarbeid, og arbeidet også koordinert opp mot Invest in Norway. Dette vil kunne bety etablering av nye arbeidsplasser med vesentlige synergier i en landsdel som så trenger det etter den store nedgangen i oljeindustrien. Det gledelig at et stort flertall i Stortinget ser nødvendigheten av dette, og vi ser frem til at regjeringen vil legge fram en sak for Stortinget om hvordan det så raskt som mulig kan etableres flere fiberkabler fra Norge til utlandet. Takk.